forelesning i Søvre Rift. Nå skal vi prate pensum. Vi har kommet til kapittel 10 eller 11. Det er litt... Neida, kapittel 10 om FTP. Og det står selvfølgelig for File Transport Protocol. Så HTTP var Hypertext Transport Protocol. SMTP var Simple Mail Transport Protocol. Så dere begynner å skjønne hva den der TP-en står for på slutten. Og det her er en veldig enkel protokoll, samtidig som den er vanskelig. Og grunnen til at den her ble vanskelig er brandmurer. Så alt som har med sikkerhet gjør ting mer komplisert. Og FTP er et eksempel på det. Så vi skal selvfølgelig lære hvordan FTP fungerer. Det er ikke så veldig, veldig vanskelig. Vi skal snakke litt om sikkerhetsproblemene med det, og så skal vi sette det opp i full fart. Jeg tror vi bruker Pro-FTP. Og that's it. Det er ikke noe veldig vanskelig med det her. Men litt sånn forståelse av hvordan det fungerer, det skal vi ha. Gamle saker. Det er ikke så gammelt som e-post da, ikke sant? Det er fra 85. Men det er jo før vi fikk webben, altså HTTP. Det har egentlig ikke skjedd så fryktelig mye med protokollen siden da, selv om det finnes jo utvidelser til det her, som gjør at du får noen nyere funksjonalitet, men hovedprinsippet er det samme som i 85. Er det noen som har brukt det? Ja, ja. Ja, nei, men altså som en bruker. Ja, men når vi bruker FileZilla, så bruker vi SFTP som regel, som ikke ligner i det hele tatt. Selv om det... For SFTP, den kjører opp på SSH. Så det er en filtransportprotokoll som kjører over SSH, så den er kryptert. I gamle dager så var det sånn at når vi lastet ned fra Debian, for eksempel, så brukte de FTP. Men hvis dere ser på de adressene, jeg gidder ikke ta det opp, men når dere lastet ned Easy Mailing List for eksempel, så så dere at det faktisk sto HTTP først. Og av og til så står det HTTP, og så i domenenavnet så står det FTP, men hva domenenavnet har ingenting å si, det er protokollen først som har noe å si. Og rett og slett grunnen er at det er en del brandvegger og alt mulig som stopper FTP helt. Men FTP er fortsatt mye i bruk, og det er hovedsakelig for nedlastning, altså distribusjon. Fordi at det er en effektiv måte å overføre filer. Ikke så effektivt som mye annet spennende som er der ute, hvor man fordeler byrden på flere klienter og så videre. Noen av dere har sikkert prøvd det, men den er effektiv. Men den har litt dårlig rykte. Det ene er selvfølgelig sikkerhet, og det andre er typen ting som har vært distribuert på det. Det har gjerne vært åpenhet for å laste opp for hvem som helst, altså anonyme kan laste opp. Om det nå har vært stygg pornografi, eller om det har vært lekka dokumenter, så har det alltid vært litt sånn kontroversielt. Men det er en utrolig effektiv måte å dele store filer på. Så det er et alternativ til å sette opp det av og til. Du må ikke sette det opp til å gi folk tilgang til hjemmeområdet deres, fordi at det er ikke kryptert. Så da bruker dere SFTP, enkelt og greit. Så FTP er bare egentlig til nedlasting nå til dags. Ja, det sier at det ikke er så mange som har brukt en FTP-klient på kommandolinja, så er det kanskje ikke så viktig for dere, men det er forskjell mellom de kommandoene du skriver på kommandolinja og det som er definert i protokollen. Det er litt sånn at i HTTP-protokollen så husker vi fra sist at det var get og post for å hente ned nettsider, ikke sant? Men i klienten, altså i nettleseren, så bruker du ikke noen av verba. Du klikker på en lenke eller trykker på en knapp. Selv når du er på FTP-klienten og skriver på kommandolinja, så er det ikke samme kommando du skriver der som det er i protokollen, selv om de ligner. Går det bra? Jeg ser jo kjempegodt, men... Hvis dere blir veldig plaget, så får dere dra ned gardinene. Opptaket blir bra i alle fall. Og på denne sliden her, så står det viktigste som dere må vite. Det står nesten litt for mye tekst, men FTP er spesiell. Altså på HTTP så er det altså sånn at klienten tar kontakt med tjeneren på port 80, gjennom det,
og så får han svar tilbake. Så klienten, altså datamaskinen din, den tar da forbindelsen fra en eller annen høyt portnummer og tar kontakt på port 80. SSH, hvordan fungerer det? Jo, klienten, din datamaskin, tar kontakt fra et eller annet høyt portnummer, vanligvis høyere enn 1023, og tar kontakt med port 22. Men FTP, den har to kanaler. Den har en kontrollforbindelse og en dataforbindelse. Det er altså to porter som er involvert. Så når du snakker med en FTP-klient, sånn som det var opprinnelig satt opp da, vi kommer tilbake til det, så er det sånn at din datamaskin tar kontakt på port 21. Det er kontrollforbindelsen, hvor det blir enige om, ja, vi skal snakke denne versjonen, de utveksler brukernavn og passord. Og så sier da klienten ifra til serveren hvor han vil at serveren skal ta kontakt. Og da vil det komme en forbindelse fra port 20 på serveren til et eller annet høyt nummer på klienten. Skal vi prøve å tegne det her? Det blir jo ikke så veldig bra på opptak, men jeg får bare leve med det. Så her har vi en server S. Den er port 20 og port 21. Så kan vi tegne klienten nedover. Så vi starter altså opp med at klienten tar kontakt på port 21, og det er kontroll. Og her nede altså, når klienten tar kontakt, så er det for at høyt nummer, portnummer høyere enn 1023, tar kontakt. De blir enige, og så videre. Og i denne dialogen her, som en utveksles username og password, så sier også klienten ifra at jeg står og lytter på et portnummer. Så det er også et stort nummer. La oss si 2037. Det er selvfølgelig en algoritme for å regne ut hvilken port den skal bruke. Men for eksempel 2037. Klienten sier faktisk fra til serveren om det portnummeret. Det er en kommando som heter port. Og så sier han fra hvilket portnummer han har lyst til å ha kontakt på. Og så når den serveren får den informasjonen over kontrollforbindelsen, klienten står og lytter, så tar serveren kontakt. Og det er data. Det der var opprinnelig FTP. Det kalles aktiv FTP, fordi at serveren er aktiv i å ta kontakt i dataforbindelsen. Prøv å huske det. Aktiv fordi at serveren er aktiv. Og dere ser at det er en vesensforskjell her, at når du starter opp kontrollforbindelsen, altså med en første gang de prater sammen, så tar klienten kontakt med serveren. Når de starter dataforbindelsen, så er det serveren som tar kontakt med klienten på det portnummeret som klienten ba om. Bortsett fra det her, så er det ikke noe mystisk. Du sier for eksempel fra klienten kan si fra get en eller annen fil, og da blir den sendt på dataforbindelsen. Og du kan si omvendt, du kan si put opp dit, og da vil han stå og lytte mens du sender fila di over dataforbindelsen. Så det er poenget med å ha ditt adskilt kontroll om hva som skal skje, og dataen sendes der borte. Dette er ikke spesielt vanskelig. Men så kommer det en stor, stygg brandvegg her. Skal vi ta den der? Kjempestor brandvegg, og det er fordi at du som driver den PC-en din enten har en lokal brandvegg, eller fordi at den bedriften du jobber på har en brandvegg, altså en vegg som stopper trafikk du ikke ønsker. Og hvordan fungerer de i prinsippet? Den enkleste måten de fungerer på. Jo, de er konfigurert sånn at all trafikk ut fra bedriften din, er lov. Og sånn må det være, for når du sitter på din datamaskin, og du enten skal finne en nettside, eller du skal drive på med fildeling, eller laste ned musikk, eller hva pokker du skal, så sender du en forespørsel ut til verden, og så får du et svar. Og det brandmuren holder kontroll på, det er at det svaret som kommer tilbake er et svar på et spørsmål som ble stilt. Så brandmuren holder kontroll på hva som kommer ut, og at det kommer noe tilbake. Men i aktiv FTP, så har du altså fortalt over kontrollforbindelsen til serveren at du, server, vær så snill og ta kontakt med meg direkte på port etter annet der nede. Og det som skjer da, er at da tar serveren kontakt med deg uten at du har spurt den om noe. Så brandveggen den sier nei, ikke faen, sier den der. Ikke sjans,
Du kommer deg ikke inn der. Og det der kan du ikke omgå, for hvis ikke så er det der et direkte angrepshull. Altså, bare tenk deg at det da er en FTP, altså en server som later som en er en FTP-server, som da setter opp en trafikk som kommer fra port 20. Og hvis du da liksom hadde sagt, ja, men alt som kommer fra port 20, det må vi jo slippe igjennom, det er jo trygt og greit. Ja, dere vet jo da at det hadde jo bare juksa med en gang. Så hadde det kommet da et eller annet angrep, var noe der, igjennom der, og det hadde kommet rett igjennom brandveggen for at du sa at port 20 var lov. Så det kunne ikke gjøre. Så du står altså der, og så er egentlig et uløselig problem. Protokollen sier at serveren skal ta kontakt, men brandveggen kan ikke slippe gjennom det. Det er fullstendig umulig. Det ville ødelegge brandveggen sin funksjonalitet. Og det der så de ikke for seg til å begynne med, før brandvegger ble viktig å ha. Husk på at dette var forskningsnettverk, og de forskerne krangler ikke så mye. Det var før det var veldig, veldig mange kriminelle. Og da skjønner jo dere at løsningen er å få datatrafikken til å også gå den veien der. Altså første forbindelsen, ikke sant? Når man først har forbindelse mellom hverandre, så er det greit. Ok, så kontrollforbindelsen opprettes, og så skal du altså få, så skal klienten ta kontakt på port 20, men hvordan får du til det her? Jo, det er faktisk veldig enkelt. Det er at etter at man har utvekslet brukernavn og passord, så sier serveren ifra at han vil ikke være aktiv, han vil være passiv. Han sier bare ifra, og han bruker en kommando som heter PSV, Passive Mode. Så når den der kommer ned, så det eneste som trengs da, det er at man blir enige om portnummerne hvor man gjør det her. Så sammen med denne passive-moden så må det være et portnummer. Og hvorfor det? Jo, fordi at hvis alle sammen var tilknyttet port 20 hele tiden, så hadde det gått litt dårlig. Ikke sant? For da hadde du ikke, da måtte du dele på trafikken. På kontrollforbindelsen så går det greit, men hvis alle de andre hadde gjort det der, så går det ikke så fint. Så passive den forteller det, og så da tar man altså kontakt, gjerne hvilke portnummer det er på klienten, har ingenting å si, et høyt et. Tar kontakt til serveren på et høyt et også. 2038 for den saks skyld. Men altså, når man kjører passive mode, så er det bare port 21 som er på lavt og privilegiert, og dataforbindelsen går mellom to høye portnummer. Og det går rett og fint igjennom brandveggen fordi at det starter på klienten og går opp til serveren. Så serveren er passiv. Det er det aller viktigste som dere skal sitte igjen med. To typer forbindelser, kontroll og data, og det finnes noe som heter aktiv og passiv. Og ser vi det her nå til dags? Skal vi se. La oss si at vi velger FTP. Ja, det er ikke så farlig. Only use plain FTP, insecure, står det til og med, hvis du skal velge det. Mens alle de andre valgene er at du skal kjøre det over kryptert forbindelse. Men uansett, nå har jeg gått for det aller verste som finnes. Og så kan vi gå på, skal vi se, nei, der. På transfer settings så kan du faktisk tvinge den til å, altså prøve å få den til å kjøre i aktiv modus. Og det vil den vanligvis ikke gjøre, selv om du ber den om det. Men det ligger da inne i sånne programmer som FileZilla, den gamle resten av det som fantes der. Ja, vi får prøve FileZilla igjen etterpå. Men uansett, med passiv på plass så kommer vi gjennom brandmuren. Alt er supert og fint. Vi kan logge inn med brukernavn og passord, eller vi kan gjøre det anonymt. Som regel så er det anonymt. Altså du bruker FTP til å bare tilby å laste ned filer som ikke er beskyttet av noe som helst. Altså offentlige dokumenter, bla bla bla. Programvare som er gratis, åpen kildekode og så videre, så er det helt supert. Men noen ganger så vil du ha litt kontroll, og da kan du bruke brukernavn og passord. Som da flyr helt ukryptert, og for eksempel på et åpent trådløst nettverk kan bli snappet opp av hvem som helst. Så sikkerheten er jo lik null, egentlig, hvis ikke du da kjører hele greia gjennom VPN eller noe annet.
Ja. Skal vi ta, det jo ikke nok med det her, det jo enda flere problemer. Skal vi ta noen av de? Ja, verktøy. Ja, FTP på en server er som regel brukt på kommandolinja. På Windows så er det jo grafiske klienter, FileZilla, som er den vi bruker. De fleste nettlesere støtter det, i alle fall i fjor når jeg sjekket. Sånne ting hender jo at nettleserne fjerner, men at de fortsatt kan prate FTP. Det kan dere prøve. Og så finnes det masse forskjellige tjenere hvis du skal sette opp en FTP-tjener. Vi skal prøve å sette opp den Pro FTP-D etterpå. Det er vel den læreboka snakker om også. Og det er en helt ok FTP-server. Hvis dere noen gang faktisk må jobbe med FTP på kommandolinja, altså hvis dere i jobben din når du skal drifte et eller annet system, om det nå er Windows eller Linux, så prøv å finne et bedre program enn standard FTP-klienten på kommandolinja. Så på Linux så er det en pakke som heter NCFTP, som er uendelig mye bedre hvis du skal skripte. Hvis du ikke skal skripte, hvis du bare skal sitte der og trykke selv interaktivt, så har du ikke så mye å si. Sikkerhet, ja. Så det første har vi vært innom allerede. Det er at det sendes i klartekst. Og så har vi to varianter som vi skal prøve å skjønne der da. Og det er at du kan stjæle en forbindelse. Så først skal vi prøve å stjæle en passiv forbindelse, og så skal vi se om vi klarer å stjæle en, det som jeg kaller port der, det er det samme som aktiv. Så det er spørsmålet, klarer vi å stjæle det her tingene? Så da må vi se litt på det bildet vårt igjen her på tavla. Det er ikke så lett for de som ser opptak. Men det vi gjør er at vi har fortsatt en server helt øverst på tavla, og så har vi den snille klienten nederst. Så vi har snill klient, SK, og så har vi slem klient. Det er veldig dumt med SK på begge to. Ja, vi får kalle han H for, nei, bad da. Bad, det blir veldig bra. BC, bad client, og snill klient på norsk her borte. Så vi er her borte, vi som prøver å gjøre det her riktig. Og så er spørsmålet, kan det komme inn en sånn slem fyr og ødelegge for oss? Så kan han ødelegge kontrollforbindelsen? Nei, det kan han ikke gjøre. Vi tar kontakt på port 21 på en server, på en IP-adresse, så lenge den serveren er den gir seg ut for å være, så går det helt fint. Så vi får altså kontrollforbindelsen på plass. Det går bra. Men hvis vi gjør det her på passiv, så er poenget vårt altså at vi skal... det kommer en kommando på passiv altså, som sier et eller annet portnummer. 2039 nå da, for å variere litt. Det bestyr at den serveren her står og lytter. Ikke sant? Den står og lytter på port 2039. Så vi har snillklient her nede, som har lyst til å koble seg til der. Men så har vi bad client her borte, som også har hørt trafikken. Husk på, det er en ukryptert kommunikasjon, som også fikk med seg den passiv-kommandoen. Så han skynder seg å koble seg til først. Så når du da kobler deg opp hit, og så sier du da at lastene en eller annen fil, så i stedet for at den kommer til deg, så kommer den fila til bad client, fordi han koblet seg til først. Og det er litt dumt. Nå har vi allerede sagt at du kan ikke bruke, bør ikke bruke FTP til veldig alvorlige ting, men det er litt uheldig. Går det an å beskytte seg mot det her? Altså, du setter opp en kontrollforbindelse, serveren sier fra at den går i passiv modus, eller det er klienten som sier at den vil ha passiv modus, og serveren svarer med et portnummer. Men uansett, du har et portnummer hvor serveren står og lytter, så er det da en konkurranse mellom den snille klienten, altså oss, og den slemme klienten her borte, som har hørt på
Altså det her er ukryptert trafikk. Alle på det nettverket kan få det med seg. Kan vi stoppe det her, eller er vi... Ikke sant? Det er så banalt som det. Men i begynnelsen så var det her så dårlig. De hadde tenkt så lite på det, eller trodde, eller basert på tillit. Så han sjekket ikke IP-adressen til den som tok kontakt. Så han hadde forbindelse med en klient her som hadde en IP-adresse på kontrollforbindelsen. Og så kom den andre IP-adressen her fra den slemme og koblet seg til. Og klart, den enkle sjekken der er bare å verifisere at det må faktisk da være samme IP-adresse som går på kontroll- og dataforbindelsen. Så det er helt riktig. Banal sjekk, men hvis man, altså det her er et eksempel på at man baserer seg på tillit og naivitet, og det der skjer igjen og igjen. Vi kan flire litt av FTP som er en gammel protokoll, men hvis dere ser på mye av de sikkerhetshullene som er alvorlige nå til dags, så er det akkurat det samme som har skjedd. Man har gjort noen antakelser om hvordan folk vil oppføre seg. Altså for hvem er det som vil gjøre det her? Hvem er det som vil ha en snill og en slem klient som konkurrerer om å komme først? Nei, det vil nok skje før det skjer første gangen. Og så beskytter man seg. Så det er fint. Nå har vi beskyttet oss mot det. La oss nå si at det er en aktiv sak da. Den er litt annerledes, for da har vi ingen bad client her. Men vi har en bad server. Ja, det er litt gøy. Så vi har en kontrollforbindelse, ikke sant? Og så bestemmer de seg for, de har ikke noe brandvegg her som ødelegger for dem, så de bestemmer seg for å kjøre aktiv. Så han sier aktiv, og så sier han at den lytter på port, det varierer litt nå, på 3070. Så klienten står her nede og venter. Så har vi den snille serveren og den slemme serveren. Og så er det den slemme som tar kontakt først der. Og så... sier du på kontrollforbindelsen her at du skal laste opp en fil med superhemmelig passord. Ikke på FTP da, men ok. La oss bare si at du gjorde det. Og så sjekker du ikke så nøye hvem du har koblet til, og så havner den faktisk da på feil plass. Og det er jo, alle sammen skjønner at det er ekstremt ille. Altså at du laster opp noen filer som havner en helt annen plass enn det du ville. Men det som også er litt fascinerende er at hvis du ber om å få lastet ned en fil, så kan du også få en fil som er helt annerledes enn det du trodde. Og rent hypotetisk så kunne det ha vært en fil som var infisert med virus, ikke sant? Den hadde alle de bildene du ville ha, men bildene var lett manipulert, sånn som de i tillegg inneholdt litt grann VBA-kode i starten, eller whatever, som det går helt fint at man kan gjøre. Så det her også er veldig ugunstig. Det er klart at det her også kan jo sjekkes noen gang med IP-adresser, ikke sant? At du holder deg til samme server. Og det her er de to vanligste måtene å stjerne det på. Moderne FTP-servere og klienter beskytter oss mot det her. Så det her er litt mer sånn, man skal si, historisk informasjon for å få dem til å skjønne det at å ta en antakelse om hvordan folk oppfører seg, det må dere aldri gjøre. Dere må på en måte bygge programvare og protokoller med tanke på at folk kan gjøre hva som helst. Men som sagt, det her er ikke noe, de to første der, de er ikke noe problem. Vi sjekker IP-adresser, og det går fint og greit. Heldigvis, hvis ikke så hadde det vært ille. De to siste der, forbindelsesvasking og proxy FTP, det handler rett og slett om at noen av de her kan settes opp til å sende videre. At du kan sende en forespørsel til en FTP-server som kan sende videre igjen. Så du kan, det ene er at du kan stjele kapasiteten til den andre, og ved forbindelsesvasking så kan du få forespørselen din til å se ut som den kommer fra en snill partner i stedet for deg selv. Tenk at du er en hacker, eller cracker da, som det heter, og så skal du angripe noen med FTP. Hvis du da kan rute trafikken din gjennom Universitetet i Oslo sin server, så går nok det mye, mye bedre enn hvis du tar direkte kontakt. For det handler om tillit. De to tingene der er som regel ikke noe problem lenger, fordi at man har slått av. Men det er en del av protokollen, så hvis man da konfigurerer FTP-feil, så skjer det, går det gærent. Løsningen er som vanlig enten å bruke SFTP eller SCP. Men jeg tenkte vi måtte prøve det her en gang, bare en gang, og se om det funker, og så trenger vi egentlig ikke prate noe mer om det. Og i dag har jeg faktisk glemt å sjekke om det fungerer, så det her blir jo
Spennende. Skal vi ta sjansen på bare et apt-get da? Klarer ikke skrive det. Apt-get install pro ftp det. Så ser du at da kommer det med en hel masse andre ting som støtter det her. Ja, standalone. Hva skal vi gjøre? Vi kan ta den fra der. Altså, den serveren her er definitivt ikke high traffic, så det er ikke så nøye. Snart ferdig. Rekker du å ta en kopp kaffe? Ja, eller en sup kaffe. Der var den ferdig. Veldig bra. Der ser vi at den allerede kjører. Altså service proved running, bla bla bla. Siden dette går klartekst, så må jeg bruke ta en bruker som har litt ikke er så nøye med. Har jeg en bruker som heter Per? Nei, jeg synes jeg husker at jeg lagde Per tidligere her. Hva skal han hete da? Per Arne. Per Arne som passord. Kan ikke skrive det. Per Arne. Per Arne. Ok, det fikk vi som passord. Da kan vi... Nå kunne vi gjort det lokalt på maskinen, ikke sant? Men nå har vi noen filesiler her, så vi skal ikke installere en ny versjon akkurat nå. Host. lpc160imolle.no Username Per. Password Per Arne. Port 21. Og så fikk jeg beskjed her oppe at det er insecure server, bla bla bla. Og den er inne på hjemmeområdet til han Per. Og sånn ser det ut i filesila. Det er ingen forskjell fra SFTP, bortsett fra at du får en advarsel om at det er usikkert. Hvis vi... lpc160himolle.no skal vi se, FTP, der. Så hvis vi prøver å be om aktiv, så tror jeg faktisk det her ikke går så veldig bra. Per. Og det ser det. Ja, svarte nå i alle fall. Vi sitter nå i samme nettverk nå, så det er ikke sikkert det er noen brandvegg imellom der heller. Dere kan jo leke med, jeg vet ikke om domenershop har en FTP-server. Men vi må ta det en gang fra kommandolinja også. Da kan vi bruke den IB101 som dere hadde helt i begynnelsen av kurset. FTP. Så nå tar vi altså LPC160i. Veldig mange skrivfeil. Name, Per, password required for han, Per. Port, enable to build out connection, no route to host. Ja, det er kanskje ikke det, fra... Ja, skal vi ta fra en annen server da? Kan vi jo prøve. Se om gamle home fungerer. Der klarer å se litt svart. Ja. Jeg skal forklare etterpå hvis jeg kommer igjennom nå. User Per. Per Arne. Ja. Ja, så når jeg bruker de her kommandoene ls og print working with directory og sånt, så er det sånn at klienten tilbyr meg, det er ikke del av protokollen. Og da kunne jeg i prinsippet, skal vi se, cd mail. Der var det ingenting, det var kjedelig. Har jeg noe i www da? Ingenting der heller. Ja, kanskje ikke det. Whatever. Jeg er inne i alle fall. Det var litt kjedelig. Ja, Per, ja. Ja, Per har jo ingen filer. Skal vi lage noen filer for han Per da, bare for moros skyld?
Vi kan ta touch tull.text. Og si jeg gjorde det som root, som jeg bare sånn. Print working directory, vi er der, sånn. Der er tull. Get tull.text. Og da har jeg den kommet ned. Jeg kan si buy eller quit. Der har vi tull.text. Og jeg kunne selvfølgelig ha lastet opp en fil hvis jeg hadde lyst til det i tillegg. Og det her er det ikke noe mystisk med. Det som dere kanskje la merke til er at jeg fikk informasjon om hvor jeg var. Det står home per www. Jeg får altså vite litt om filstrukturen. Det som er veldig vanlig med FTP er at du gjør det som heter change root, altså ch root, sånn at du bare ser din egen mappe. Så da ville altså, du så bare en skråstrek, du så, kunne ikke gå lenger ned i strukturen. Og det kan dere finne ut selv hvordan dere gjør med ProFTP. Det er en av de tingene som den er veldig enkel å sette opp til å gjøre. Og det er rett og slett en sikkerhetsmekanisme, og det samme kan dere gjøre med SFTP også, hvis dere har lyst til å sjekke det. At en som logger seg inn via de protokollene der, de får bare se sitt eget hjemmeområde, ikke noe annet. Og dere har jo vært i Filezilla og sett, skal Filezilla oppdatere igjen da, sikkert, lyst til? Nei. Ja. Å ja, skal vi se. Hvis dere nå går oppover listing directory home, tjalalala, der. Nå er det ikke så himla mange brukere på IB101, men dere ser da at i Filezilla, hvis du ikke har change root, så kan du gå rundt og snoke. Akkurat som du kan gjøre hvis dere logger inn med putty på serveren. Og det er jo noe som man vanligvis ikke vil. Så derfor så bruker man det. Change root eller jail heter det. Men det som dere, altså, jail er egentlig en annen ting. Så la oss si at vi holder oss til change root. Men effekten kan være den samme. Og da hadde jeg ikke tenkt å si noe mer om FTP. Kort og greit og gærlig. Vær forsiktig med FTP. Hold dere unna hvis dere kan. Send aldri et passord dere er glad i over det. For dere får det aldri tilbake. Det er greit. Takk for i dag.